samkomne i Jekvann Skylendal. Og et kvölde så tog han en svaveldås fram, og så åpnet en annan, og her var det flere svavelpinnar til samans, men alle var brostner. Og han sier at han var til gonge av fjøtlen og norranfire ur Klaksvøk, lyk han når i Kvannasund, for at hitje at telefonlinjene. Han var en av undangånge månene at letja telefonlinjene i fyrjon for fyrja telefonversk. Og med en ganger her så detter han åman. Og det var bøla mysker. Og han ligger i heanen og var kommet så herlig til skea at han ikke mekna i at reisa seg og en minne råpa nega særligt. Og han la lenge og vanta i at ligge her og kanskje leta løyv av nottene og i myskrenom. Men han varna ist at søyer var det her i heanen og leita av det. Men tar så han ikke og funnet han ikke. Og da kom han også at han har en svaveldås og lommanen. Og han åpnet henne og tog en svavelpinn og også jeg skal bresta ein og sen. Eller skal jeg ta atlar. Og det var nekka av låt til å vinte. Han også jeg ein, han måna så lyte. Og så tog han atlar og brast atlar og sen og lytte hånden opp. Og der så han. Og han sier at såleisne ljøse. Myskre var bøla, svart og myst, men ljøse kunne reka myskre ut. Og for meg ble det en mynd av at da jeg vidt standa saman flere svavelpinnar og løsa saman, ta ble vi ljøse større og sterskere. La dere minnes til det, kjære brøver og systrar, at det så nøyut at standa saman og løsa saman og løsa i senn og i myskrenom, ta hender neka. Og i Jesu kapitlen så tja vid at likla ørende, det ørende 6. Og la dere lese det først, så tar vi lese skriftene, et kapittel, så det godt å spørre, hver likla ørende? Hver det ørende som, om vi løper det gjør at kapitlet dette sunder, og jeg får ikke meningene. Og i ørende 16, tog god som bei at ljøs skulle skuina fram i myskre, han og hever letta skuina og gjørst tikkara. For at kunnskapen om dårlig gods og i Asien Jesu Krist skulle lysa fram. Her det tvei ljøs til ljøse og i skapanen ta i god sier veri ljøs og ljøse som skein og hjersta apostelsins og som skuiner og hjersta okkara. Men her det flere ljøs i kapitlen. Men hva tydning i dette ljøse? La dere lese ur ørende 1. Ta i vidt tog nu hava hesa tænaste etter tarre miskun og i vidt hava finnje, så missa vi ikke måte. Ein årsøk til at ljøse skein var at han ikke skulle missa måte. Og vi hava tarva ånga til å missa måte. Men det større tydning enn det. Nei, vi har sagt at hun leser fra henne skammelige løgnegøtten og gjenger ikke fram vi svidje, ei heldur han færa vid årgods og ærlige. Nei, vi letja sannleikan åpnan fram, tala vid til samvitsko kvars menneska for i arsjon gods og be at de teka og i måte okkon. Ta en evangelium okkara fjalt, så det teimen vi fortapast her fjalt. Her som goderen til Hesun heime hever blinda hoksaner hinna vantryggvande, for at ljøse fra evangelien om dårlig Kristus her, hans herre som mynd gods, skal ikkje skuina fire teimen. Ikkje okkon sjálvar predika vid, men Kristus Jesus som herra, okkon sjálvar som tænarar, tikkara fyrir Jesus skuld. Og så kommer likle ørende, tog god som bei, at ljós skulle skuina fram i myskre, han
og jeg har lært til skoin og gjørsten okkara, for at kunnskapen om dård gods, og i asjon Jesu Krist skulle lysa fram. Men henda skatt, heva vid og leir og løtun, for at hin ommetalja kraft skal være fra gode og ikke fra okkom. Vid og trångter av atlan hatt, men ikke kuair, leva og iva, men ikke vanleiser, ætsøkter, men ikke vinaleiser, slittner nyer, men ikke gjørder til ønskes. Alt og bæra vi deg av Jesus her vi okkom i likamnen, for at eisne løyv Jesus her skal åpenberast og i likam i okkara. Ja, langt medan vi liva, vera vi samt og jant givner opp til deg, for Jesus har skuld, for at eisne løyv Jesus her skal åpenberast og i deilig holdt i okkara. Såleisen nu deien virkandi og jokkon, men løyvi og tikkon. Men vi tar at vi hava sama anda troarinnar som skriva i troe, tog tala i Så tryggva eisene vid, tog tala vid eisene. Tog vid vite at han som reiste opp Herren Jesus skal eisene reise okkon opp vid Jesus og leie okkon fram saman vid tikkon. Alt dette hender for tikkara skuld, for at nøyen kan breiast ut til tess flere, og virka at røykliga vil takka gode til dård. Vi missa tog ikkje måte. Nei, så utvarstes menneske okkara gonger til gruntar, enter nødjast tog innvarstes menneske okkara derfra deg. Tog trångt okkara, som stokkot og løtt, virkar okkon i større og større iverflå, evig fytling av dård. Vi tar at vi har ikke hitt skjønnlige for eia, men hitt avskjønnlige. Så hitt skjønnlige tøymelig, men hitt avskjønnlige evigt. Han byrjar og endar kapitlet vi hesson på avsetningen, så missa vi ikke måte, og i enda noen vid missa tøy ikke måte. Det det som okkon tarvar. Okkon tarvar måt og ljós og i løyven. Ödlun tarvar måt og ljós. Begge teimon som tryggva og de som ikke tryggva. Og til ljóse og til dyrve fikk apostelen. Jeg minnes det er som 16 år gammal, hei mist alla vogn at finna frien i Kristus. Og så en dag av Vedelhus stegga jeg opp, jeg sier ferdig ikke av som steg, før enn jeg fætte det og skilje det. Og ta kom et år vi andre gods fra krossen om. Herren Jesus hei sagt i ljøsheimsins, og til ljøa i såleis til fullgjørst. Og ljøset rann opp i munnen hjärsta. Og jeg fætta i setningen at han var for meg personlig. Og ta brøtte til ljøset alt løyve og kausene du bedre. Ljøset som apostlene har bruk for jeg suttja, det var honom til hjelper så han ikke miste måte og i tjenestene. I tjenestene. Vi tar ødel, hver eneste en av tjeneste. Eins og hver hever finnes nøye gave, tjene såleis hver øron vi henne, som går hushaldarar, iver markfalde nøye gods, skriver apostelen Peter. Ein og hver, ivast omgat i ui, at du som sitter her, ein og hver, du finnes eina og flere tjenester. Men hever du dyrve og måt og ljós. Begge Andrew Sloan, som var okkar lærare, og Pabians herre, William Gibson Sloan, der hadde en hot. Der skriva var ofte i dagbøkene hver tjeneste der hadde. Og William Gibson Sloan skriver i hver iverskip av tjeneste han heie.
Og mitt tilmelde skrive nyer hver jeg tjeneste, lytla eller stora, du hever. Gjer som okkara forfedrar. Skriv henne nyer. Hevane her, nytta den eka, jo, da du skriver henne nyer og leser henne, så fokuserer du. Hatt det. Og ikke neka anna fjæs som tøyen annars kan færa til. Hver morgon hettar min tjeneste. Og du opplever neka meir enn fokusering. Du opplever at du først en goddomlige andans kraft og nødja meie til å gjøre det som du annars ikke hei dirve og måt til. Det fralukt. Det krevst og jeg som koronatøyen dirve at færre under etter sundagsskolen. Det krevst dirve tja okkon at hoksa om at finne søver, at fortelja for okkara badnabøtnen ur bøybliene. Det krevst dirve. Det krevst dirve at fære ut som troboare. Og det var så godt at høyre at tilbyrja sangvenningene atter. Nå torskvalde. Det krevst dirve at byrja sangvenningene atter. Det krevst dirve at fære vidja til sjuke her som det litja. Det krevst dirve at djeva en gave. Kanskje mer enn jeg har råd til. Eller halte meg har råd til. Det krevst dirve at drikva er god, at han for at have omsorgen for jokken om vi djeva negv. Det krevst dirve og styrke at fære vaska selen her av nødjon atter reglelige. Det krevst dirve og i ødlom virskifton så at dirve fikk apostelen fra til ljøse som han ei se og som færre skoina og i hans hjärsta. Han skriver tverrferer, så missa vi det ikke måte. Og vi missa tog ikke måte. Til tydningar mykje at heva måt og få måt og derve fra en opprystna. Det skulle til å sånn derve til til Else og Brynleif Hansen at færre under arbeid av Sarepta. Det færre krever at derve at byrja frutidarbeid, kaféina atter. Det krevs derve at manna juvel og færa vi manning til Soriar og hava møte. Det krevs alla tøyna nega av derve og måte og kvene få av i derve. Ta i Paulus var affær til Rom, så kom han til en boi Sunnan 4, Tresparné, og skulle til gang i måte Rom. Og han skriver her en setning som så hodtakende, at han fikk suttja brøverne, systrar og brøver, da han fikk suttja der, fikk han måt av nødjon. Det så at han kommer inn av vidtja, at det ankers herte, at han så får måt av nødjon, og bant fram han undan i kapittel 22, da høttar vi i havsnei, og han hei bie, og han sier vi manningsna, nu bie tikkon, heve godt måt. Han var ikke skipar. Hvordan ber det til? Han finner måt fra en opprystna, og ta stender at ta kom måt og tar atlar. Så står han tøytning heida. Og i hesson breven og setna, her hetta temaet om å ha måt og få måt og derve, ikke bare i hesson kapitlen, men til enda i kapittel 1, og i enda i kapittel 12, tøy han sier at han einafyr apostelen var i så ringare støve og åra seg såleis, så at vi enda ikke hødde måt om liv. Ta illa start. Hesen veldig apostelen. Ikke måt om liv. Og så skriver han kortene i måter enda noen
Tøy hevi gott mot. Og når hei han gott mot, ta det gikk strukant jo han var av toppen hon. Nei, han sier, tøy hevi gott mot og i veikleika, og i ringare viffer, og i nei, og i etsøknon, og i engest, for Kristus skuld. Kvoi, tøy ta i veiker, i stersker. Hatt et andalit, godomligt løndarmål. Jeg var stersker, ta i videre veik. Tøy Kristus, viser noen anda, bor i okkon som et evig skøynande ljøse. Og vi sutja til i Gamla testamentet i eisne, ta i hin store Goliath, høtter Israel, ta kjemmer lytle David, og han sier vi Saul, «Ongen må missa måte. Her la alle herren full brynjaver. Hadde totalt mist måte. Og da kommer David og sier, «Ongen må missa måte. Tænare tøyn skal fære og berjast vi handa filistara.» Hva fikk han så et måte å derve fra? Og så kunne vi huske, ja, David, han var den her jarva-typen som alltid var no jarver til at færre krudj og så videre. Men det kom en tøy i løyven hon, da han måtte fjalla seg i hedlen hon, og i Hores fjallene hon. Da stender Jonathan, at han får til David, og styrte mot hansara. Vi da var ødel, bruk for å være styrst av hver en øron av og av. Ta imot det sviker. Og i morgon, ja, hva i morgon, hokse om han som tålen her båre at syndarar hava sagt honom så nekv i måte, for at det ikke skulle være måtleis i salon tikkara. Til tog vi i her. Jeg sutja han av nødjon, teka av breien han nær, for at det ikke skulle være måtleis. Og vi færa av steater vi nødjon måte, hva vi færa. Og i hesson kapitlen så sutja vi at han ferdirve til at kunngjere evangeliet, og han talar til samvitske kvars menneska. Lad okkon onga til gløyma at har vi bæra evangeliet fram, så har alle mennesker fra skaparen og finner henne samvitske. Det ongen som ikke høyrer i samvitskene. God fægeren hever sambarskriften en lampe som lyser og hjertans kommer om. Og ongen slipper undan samvitskene. Skaparen har fra skaparen lagt noen ting inn som vi ikke kunne gjøre opprester i måter. Vi kunne køve henne, men aldri slippe av i henne. Der taler vi til samvitske kvars menneska. Vi visser ui at hei du kun gjørst evangeliet eller leser året, så taler God vi sin andre til samvitskene. Og det blir ikke å slippe undan. Det er fire brikte i skapene. Jeg kan ikke si at i vikeskiften har vi unga samvitsk. Eller i morgen tog vi ikke ha noe samvitsk. Vi slipper ikke undan henne. Tog eier vi at hokse om at det løser seg at kunngjør evangeliet. Enda tar mest harskåka av nazistaner har denne samvitsk. Vi da har spørst i granskingene av nazistene, Himmler og Hitler og Øron hadde der nekra samvitske. Og onker granskere kom til nyeste at samvitske kan være totalt utstrykket. Det var som Jor. Men det er sammen til narskavust tøyningar leven om. Da hadde det så ringa samvitske at der overste begge Himmler og Hitler selv gav på om at ungen var suttja levenar, drev i alle fengarna, sendte der av desmarsch og brenne der nyer så der ikke skulle suttja hver rævel jeg har vidt vi fremja. Men det var en samvitska for det er egne skuld at bjerga sin egne skinne. Men samvitskan var her. Og Paulus apostelen
Han var i som setningen i apostlasøvnen som vi da i Jøkkengynnje, løyga ringer som tar ringer nazistaner. Han i dripi og vil vi å drepa og være ferdig til Damaskus å fenga og handtega og drepa og føre til Jerusalem. Han hever i som setningen en så ringa samvitske at han klarer ikke å leve vid forstøyene. Og det mennesker som hever det. Og det tragisk. At vi har gjørst okkurs, eller framt okkurs, klarer ikke å leve vid forstøyene. Hvordan slapp han bort rørdøy? Han møtte Kristus av Golgata, som døye for han. Og tog sier han, jeg var den største av syndaron. Og da jeg kunne bli bjerget, så kunne jeg bli bjerget. Og bare ved å sutja at Kristus tog av seg alle hansare og alle hemsins sin, kunne han salarlig og sykest släppa bort ur forsthøyene og leva i frie og en nødjon løyve til det gamle var færre. Så djupt stinker evangeliet, og vi har all bruk for det, at all okkara forsthøy vil strika og få et nytt løyv. Vi har eisne bruk for det, kære brød og systrar, at vi kvart kvöld få alt det skreivet vi har gjort strika. Det sier apostelen, let ikke solena seta iver mistjer hun tykkara. Til ljøse solen, hun sier, let den skjedd, vid jotta, herre, det skal vi ha gjort, og ender noe just. Og så jeg vet et langer nere, og jeg som likle ørent noen, her som vi søtte, ljøse som skulle skynne fram, ta i god sier, vær ljøs. Og så jeg vet at han sier at dette ljøse han lette skynne og gjørst om okkara. Så det 2 ljøs. Men i ørent noen framan undan, i vers 4, her sier han, for at ljøse fra evangelien, det hei hinn ønte blinda, så at det ikke mennesker, så det ikke skulle sutja til. Hvor hei blinda til? Det var godren til Heson heime. Og hatt det avhåverst. For vi tryggva av god hinn allmått og evige. Men i ljøsen av honom, så var det bare godren til Heson heime. Og ta i Heson heimer gonger til grunndar, ta genga alle godar til grunndar. Apostelen, han ser verenlig hvor god men godren til Heson heime. Han bare tøyarbonden og stedbonden, og han hever uverleggan onga mått, onga makt. Lät okkur ikke leta okkur blenda av nokron gode og i Heson heime. Og hva kan være en goder? Det som reformatorene skjøtte, det som styrer munnen løyve. Det som lete styrer munnen løyve. Om du suksess, eller penger, eller hva det min heimsins tøyarinnar goder. Men ein herre og goder, hinn allmåtto Kristus. Og så sier han at ljøse fra evangelien, det han oppleva av vennen til Damaskus. Og til ljøse, det og i hessen ørenden 6, lyga sterkt og kraftigt som ljøs i skapanen til god Herren sier, vær ljøs og ljøs vær. Det var et veldig ljøs. Vær ljøs i allheimen og ljøs vær. Og det samme ljøs skulle nå skyna og hjertet hansara. Og hansara lytla hjertekamare. Det en djuper andalig sannleidje og i hessen. Men dette temaet som han teker opp ved ljøsen til avhåverst tøy. Vi halta til at ljøse det kommer fra solen. Og det her var avtallige nærmengar spurt med. Hvordan ber det til at først av det så sier vær god, vær ljøs og ljøs vær. Men ikke for en fjord av det skapte god solen at det større ljøs jeg rå om det gjennom mannen.
og stjøttene, månene, rå om nottene. Fjorda det. Kunde det ikke ljøs være først av det? Og så ble solen ikke skapt for en fjorda det. Ja? Jeg sier at det en skeiv lesing. Fjorda det skapte han solene og i okkara luttla solsystemet. Den solen her, det okkara sol som vi suttja. Og ljøse, først av det var fromljøse, være ljøs. Fromljøse, det kan nesten omsettes ved fromorskan. Og fromorskan, fromljøse kravdes for at alt skapende verset skulle komme opp av standa. Fromorskan fra gode, at han fyrir alt ljøs. Og det finnes åtallige ærer soler og i okkara mjölkavegi og i øron mjölkavevun og i solskipanen enn bare okkara luttla sol. Hun nå stor til okkon tiskja. Men det godt å vite at det finnes en fromorska som attanfyr i alt. Og henne røyna granskar i det han nå er fram til. Og at definera ljøs torrførst. Og som sier at det partiklar, og som sier at det bilder, og sannleisen at det begge tvei, som ikke kunne beskrivas utan en paradokse. Så er ljøse. Men det det eneste ljøse? Apostlene sier nei. Solen gjør okkur ljøs. Det et fromljøs. Men det et annet ljøs. Og det det som Johannes apostelen sier, at god ljøs. God sjálfur ljøs. Det innbyggt i hans natur. At han ljøs. Tøy kunne han si være ljøs. Og tøy kunne han senda Kristus, og Kristus kunne si ljøs heimsins. Og leta ta vi andasøynen skøyne okkar gjørstun. Og dette gjør okken et dirve og et alit, og vi misser ikke måte til det ljøse god sjálfur, så har vi dirve å kunngjøre evangeliet som vi færre gjør i kvöld, at ljøse fra evangelien skal skøyne fram. Og apostelen, han så glad da han sier dette, at ljøse skulle skøyne og gjørstun okkara. Tøy, fyrir at kunnskapren om dård gods, det allmåttor, frommåttor gods. Hver skapanene? Nei. Og i asjon Jesu Krist skulle lysa fram. Så tar vi sudja Kristus, så sudja vi dård gods. Kvitt her, tog god som ljøs avsjånlig, utanfyr okkara fætanar evner. Og han i nøysøyne har sendt et ljøs inn i okkara ver, som vi kunne sutja. Og tog legger han dent i endan av kapitlen at det nekka utvorstes, og det nekka innvorstes. Og til nekka sjånligt, og til nekka avsjånligt. Og jeg møter nekva mennesker som sier, jeg trykker jo bare på det som sutt. Oha. Bare på det som sarst. Det en brøkparster av ødelen som vi ikke sutt. Og hvordan nekk sutt vi ikke nå av døven og jøkken elektronmikroskop, og hvordan lengt sutt vi ut i rymdene, som vi ikke miste omframan undan. Og nå har jeg granska av sutt hva i covid-19 og i veruleikanen det en veruleike utanfyr. Vi kjenner han utanfyr, til han kommet inn til okkara av krossen og endt i okkara hjärsta. Så apostelen han dirve, ta han sa ljøse og vittnar atter og atter det i apostlasøvene. Vi trodde eisen i skriftene at læran i åren, læran ljøs. Så vi det var gå vi lærerne i skriftene. Vi trodde at årtøyt, sier salmisteren, fotomøyne likt og ljøs alei møyne.
Så det praktiskt. Ta vi läsa det, så får vi ett ljus i våra liv. Låt oss bruka så lykterna kvann det. Tog heimeren myrker. Og vi kunne bli blinda. Men vi har en lommalikt. Vi har skriftene som kan løse sti for sti, fyrir okkon. Ta var ein sorgardæver. Ta var ein sorgardæver 22. april 1940, onkra av tekkon som eldre minnast han dagen. Ta kunngjør det. Førja amtmæver. At bretska her ivervalde kravte at alle vitar skulle være slakter i fyrir. Og ingen radiopeiling skulle være given fra nøkron vita. Et av syrgelaste kapitlet jeg leser om hvordan skulle skipene komme undan Øslandet og Grønland. Og jeg har hørt at her søtte ofte til videre tid som i sjåmenn nek bedre enn jeg at jeg hadde et år at jeg ikke få av vid eia av vitan og da hoksa av der om vitan av mytens hølme så sloppet. Hvordan kunde vi klare det? Og i myskren alle vita slakter. Takk for det til sjåmenn som jeg var silt. Jeg vet at det var silt ofta, og viten har ringer å få eie av. Hetta var 22. april, at Antmaver kunngjør det hetta, og førja vår herstiknar beint fram og undan og Danmark, men langt 3. mai, samme år i fjørte, ta først det første skipet av Edel Bretlands, tog tar sjåve og heller ikke hørte vidaner. Onker ulde. Og alle vidaner av Esterstrandene og i Bretlandet var slakter, for at verja seg mot tyskon, kaubaton og flåalåpon. Det var en svart høy affære i jøknen, men det visste hvordan nøyot det at heva ein vita, at heva et ljós, Sagaris, han skriver hot og en klette, en vitestå, ta han i omsettingen i Kjasser, og så skriver han, eins og hesen viten av myskon ve, Jesus vil at du skal løse for seg, så at vi kommer inn i disse søvnene, og hvor enstaker kan være en vite og kan løse. Og i hesson kapitlet noen sier han at henta skatt har vi til leir og løt. Og som vi ofta som leir og løt. Vi kunne brottna og vi kunne sintrast. Men leir kjera smyren. Han teker leir av nutjon, miss ikkje måte. Om du sindraver og okker spreg petti broddi av der. Han teker leiri av nutjon, og vi har hette i leir og løtum. Og okkara leirkjera smyr skaparen, og det en årsøk til at vi har hette veldig aljøse i leir og løtum. Det for at ånden skal råse seg og videre i eimjog, og at vi selv kunne sutja mått og kraftgods. Og så sier han at og jeg som leir og løte noen, så opplever vi, og så får han inn av et hodtak som eiter deg Kristusar. Og vi husker at deg Kristusar, det er være Golgata. Men deg Kristusar her ikke Golgata. Deg Kristusar det som tilførst i jøkkenen av løying og nei og motgang og utsøkt for Kristi skuld. Her tog vekna til en vittnesbord dorst for Kristus. Og det bare til? Nei, du ryser opp at vi hånden. Det til og vi opplever, og vi opplever at vi i motgang og utsøkken sikra og ha fri og glede i kortene. Ta opplever vi oppreisende Kristusar her og nå. Så Paulus apostelen drever inn hentan søvelige veroleika at han sa Kristus utvortes utanfyr objektivt som et ljós
Men han sa det subjektivt, og i sin hjärsta, som han sa det ogn, og han sa det personliga ljós. Og det løndarmalet. Tog sier han, vi trångter og allan hatt, men ikke kuair. Og i Eva, du i Eva ångtøy, men ikke vannleser. Søkter, men ikke vinaleser. Slidner nyer, men ikke gjør det til ønskes. Alltid bæra vi deia Jesus her vi okkom. Og såleis deien virkande i okkom. Og så offrer han seg så nek at løyve kunne være virkande i Taimon og i Korint. Så at hei vi hansara oppoffrande løyve kunne få en sykning. Og tog det han sier og i enda noen at selv om utvarstes menneske okkara ganger til grunder og i etsøknen og så videre så ender nu just ta innvarstes menneske okkara det fra deg og han opplever at han ikke misser måte og han opplever at ljøse skuiner og ljøse vinner. Og det har en signa så et år til okkara. Og i Norrland husen hadde der en fond her der stod en myrka konsert. Og husavørner oppe skulle reka alt ljøse ut ur Norrland husen så at det var bøla myrst inne. Ja, en av veri og en slukare restaurasjon i Berlin som var totalt myrsk og det var trudgetjenere og det var blinder og det var totalt myrkt. Og der tjenerne var blinder for vi kunne oppleve hvordan det var å leve i myrskene. Det en annen sjøva. Men husavøren i Norrland hos noen, han rønte jeg myrskalegget av Norrland huset. Og nå ordentlig bøla myrst, og han teipa i 4 vinduene. Og hver jeg vi eneste fyr, så var en sprekka her, og et hål her. Og han sier, det var så å si omøvelig at myrskalegget til ljøse var så størst. Hva den andalige sannleisen jeg snør? Til det er god ljøs. Hatt jeg døme om at myrskre kan ikke vinne av ljøsen, men ljøse vinner av myrskren. Hoksa vi dere heter være totalt myrst her inne. Totalt myrst. Så var det bare et lydelig ljøs, og så var myrskre tapt. Men øvut ber ikke til. Man kan ikke køre så nek myrsker inn i et rom at ha lytla ljøse ikke gjør sin ljøse. Men det blir vel til å køre ljøs inn og myrskre kvarver. Til det god ljøs. Lad dere ikke halte at alt relativt og at alt gjør det samme. God skaparen, han lett ljøse skuina fra Golgata. Måtte han give okken mot og styrke til tjenestene, for hans navn skuld. God signe til kong kære brød og systrar, skulle vi bia. Heilige god og feir, vi takkat her, for i henda sannleika, at ljøse som skein fram ur myskre og i skapanene, til du lete skuina og gjørsten okkara, og til fyra boss kunnskapen om dård gods og i asjon Jesu Krist skulle lysa fram. Let hetta vera okkara endamal. Vi takkat her feir i himle for at du ljøse, og at Jesus Kristus kunne sia, ljøs heimsins. Vær to okkara ljøs, Herre, sikna kvann einstakan og sundagsskolan som vere nu, for navn til skuld. Amen.